Nå står jeg foran Massey Ferguson 4710M. Dette en traktor som jeg har fått testet gjennom sommeren i år, både i slotten, hvor jeg har slått en del gammel eng, som jeg har pløyd opp nå i etterkant og har slådda. Jeg må si det at dette en traktor som virkelig har imponert meg gjennom sommeren, og det har vært litt morsomt å gjennomføre slåttånda og arbeide i sommer. Her på Øvre Rongstad, som vi på nå, her er det utrolig bratt mange plasser. Det er litt sånn at du kjører rolig, og på det bratteste så rygger du opp og ikke kjører sidelengs. Denne traktoren er såpass lav at det har vært veldig få, eller så å si ingen situasjoner, hvor jeg har følt på det at det her blir for bratt, eller at det her er fare for å velte. På 47 så blir det veldig sånn godt segment hvor du sitter nærme bakken, og du får god kontakt og føler at du har kontroll overalt. Og det har vært både med den sidemonterte slåmaskinen. Selv om vi har hatt vekt på siden av traktoren, så har jeg kjent det at jeg sitter godt og komfortabelt, og det har ikke vært noe problem. En annen ting jeg synes er veldig positivt med traktoren her, det er størrelsen på den, og i hvert fall kombinert med slåmaskinen her. Vi har mye jorder som ligger ikke langt fra hverandre, men det er liksom små traktorveier og små, egentlig det som var hesteveier når bestefaren min drev her da. Å komme fram der med den traktoren her er ikke noe problem. Han er med god bakkeklaring, du får vippa opp slåmaskinen veldig fint. Så du kommer deg lett fram til jordene, og jeg tror det at i et landbruk nå, hvor ting bare skal være større og større, og traktorene blir større, utstyret blir større, alt, så er det veldig fint å huske på de mindre gala, og den her treffer veldig godt, vil jeg si, for kanskje 80% av bruken vi har i Norge, så vil den traktoren her være helt ypperlig. I denne traktoren jeg har bak meg her nå, så sitter en Dyna 2 girkasse. Det var en liten overgang det her også bruker vendegir, og blant annet slippe å trykke inn kløtsjen med beinet. Her er det jo kløtsjknapp på girspaken. Skal innrømme at i starten så var en, skal vi kalle det uvane å tråkke inn kløtsjbeinet, men etter hvert så venter jeg meg til det å bare trykke på knappen for å gire mellom gira, og det har fungert veldig fint. Kanskje den største forbedringen, hvis man skal se bort fra girkasse, motor og alt mulig på den traktoren her, så er det nettopp kjørekomfort når du setter deg i traktoren. Når du kommer hjem på gartbruket etter en lang dag på jobb, så er det ganske mye mer behagelig å sette seg inn i denne en varm sommerdag. Du kan skru på aircondition, du sitter behagelig i setet, og så er alt innenfor rekkevidde. Dette er en traktor uten veldig mye fancy skjermer, men du har alt du trenger. Enkel styring av hydraulikk, både trepunkten bak, laster foran, er god hydraulikkapasitet på den, så alt går kjapt og smidig. Så dette er en veldig behagelig og morsom traktor å kjøre. Som småbruker som har kjørt mye gamle traktorer og hatt det opp gjennom tida, så ser jeg helt klare fordeler med å oppgradere til en ny traktor, og en da Massey Ferguson 4710M. Det er morsommere å sette seg inn i traktoren når du kommer hjem fra jobb, det er morsommere å utføre oppgavene, og det blir en enklere hverdag, rett og slett. Og så er det også veldig behagelig å vite det at skulle det være noe trøbbel, så kan jeg bare ringe en servicemekaniker, så får jeg hjelp. Så jeg kan fokusere på det jeg synes er gøy, nemlig å være på jordet og drive garn. Dette er da Ludvig, gårdsbikkja. Han er altså veldig fornøyd med Massey Ferguson. Har ikke helt lært seg å kjøre den enda, men med vendinger så tror jeg egentlig ikke det skal bli noe problem. Altså, vi driver litt sånn opplæring nå.